Sendingen er sponset av Otera, Moi.no og sponsorlege. Nå er klokka snart 5:30. Vi er på vei til Gstaad i Schweiz. Ja, det er klar for ny Grand Slam-turnering, og ja, det er litt tidlig. Det er tidlig, men jeg håper dere fortsetter å følge med på beachboys.no. Vi har vært veldig fornøyde med at dere har fulgt med til nå, så nå er det bare å... Ja, det kommer til å komme klikk, klikk, klikk. Nye oppdateringer i løpet av uka, så det er bare å følge med.